en Jonny Hola. Der, ja! Det var ikke en Jonny, men det var i hvert fall Sita, tenker jeg. Hei! Og på annen plass, katalog 3577, og det Joy, han etter med seg mindre. Hei, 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 hei! Hei! På tredjeplass, katalog 3593, Lisa og Helene Berntsen. Og på fjerdeplass, katalog 3578, Kunemi med Anne Tone Lange Stensrud. Og på femteplass, katalog 3597, det Anastasia, Katrine Brunslett og Eliasen.